Kvåsen. En av de mer værutsatte strekningene her på Sørlandet. Når Sunnavinden står inn her og litt sterk, så kan han bli skikkelig stygg her. Vi har opplevd at redningsskøyter har stått på begge sidene her og stanset all trafikk i påvente av bedre vær her. Her i innløpet til Ulvesund så fant man i 2010 restene etter et vikingskip. Så den leia her, den har vært brukt i mange år. Når vi går fra Kvåsen og inn til den skjerme leia i Ulvesund, så er endringen nesten fysisk. Du føler at alt blir stille, og sjøen legger seg fullstendig. Her på styrbord side ligger et av de eldste husene i Ulvesund. Det gamle vertshuset, som hadde sin storhetstid på 1800-tallet. Et sted sjøfolk ventet på vær og vind, før de kunne seile videre. Ennå så kan vi se spor etter denne aktiviteten med ankringsringer som henger her. Og på gamle kart fra Nederland er dette stedet tegnet inn som Wolfsund. Vi setter nå kursen videre inn i Blindleia, og nå venter 20 kilometer med ren sørlandsidyll. Heng med videre, for nå blir det trangt. Litt øst for Ulvesund seiler vi inn en flott inngang omringet av hvite hus. Dette var en gang et av de viktigste stoppene langs hele Sørlandskysten. Dette er gamle Hellesund. Og i flere hundre år søkte seilskutene ly her mellom øyene, mens de ventet på riktig vind langs kysten. Navnet finnes på nederlandske sjøkart allerede på 1500-tallet. Men fortsatt vet ingen sikkert hvorfor stedet ble kalt Gamle Hellesund. I dag brukes husene som fritidsboliger, men når vi glir inn her med båt, følger vi fortsatt den samme leia som sjøfolk har brukt i hundrevis av år. Og nå går vi inn i den delen av Blindleia mange mener er den vakreste. Blindleia. Ja, ifølge norske los så er minimumsdybde her en 2,8 til 3 meter. Enkelte steder så er det ganske trangt som her i Bliksund. Men generelt så vil jeg hevde at det er god plass i Blindleia. Rett til babord etter Bliksund så er det en kanal som vi kan komme tilbake til senere. Ja, da har jeg passert Krossen, og det er det siste trange sundet når du går østover her langs Blindleia. Nå så har vi kommet til den delen som vi oppfatter som indrefileten her. Vi har båten vår i Vallesverd, og Blindleia er det området vi vender tilbake til gjennom hele sesongen. Og gjennom årene så har vi merket noe. Det er noen uthavner vi alltid vender tilbake til. Og valget, det styres som regel av 4 ting. Hvordan vinden påvirker ankringsforholdene. Hvordan sola flytter stemningen gjennom dagen. Om havtåka ligger ute i havet og plutselig kan være over oss. Og ikke minst, hvor sosiale vi ønsker å være. Nilen. For oss er dette det sosiale knutepunktet i området. På gode sommerdager så samles båter fra hele Blindleia her, og det er liv, folk og alltid noen å slå av en prat med.
I Knutsasund går vi når vi ønsker litt mer ro. Her ligger vi skjermet med utsikt mot Skagerrak og båttrafikken som passerer sakte forbi. Et sted hvor tempoet senker seg, men i begge innløpene til Knutsasund det skjær du må være oppmerksom på når du går inn. Kraksøya, hit går vi når vi trekker oss litt bort. Her får vi ofte følelsen av å ha vår egen lille vik. Mindre trafikk, mer stillhet og en nesten privat stemning. De dagene som vi ønsker lang kveldssol, og den står høyt på ønskelista, så legger vi oss til på Grisøya. Her kan vi sitte lenge og se lyset forandre seg over skjærgården, og det også godt i le her, mot en god del vind. I Lusekilen så finner vi ly når forholdene blir litt mer krevende. Om det mye vind, eller om tåka ganske tett der ute. Dette en trygg og beskyttet havn når været ikke spiller på lag. Skal du virkelig ha glede av Blindleia, så kommer du ikke til overalt med en seilbåt som Lazy Days. Da må vi hoppe i lettbåten, og så må man kjøre rundt og utforske. Og vi skal ta en tur nå til en av de nyere kanalene i Norge, Kassekanalen. When the storm rolls in and the sky turns gray, I know you'll be there to light my way. Kassekanalen, den ser kanskje ut som en naturlig idyll, men den faktisk en av landets yngste kanaler, åpnet så sent som i 1995. Men historien her, den går mye lenger tilbake. I eldre tider gikk det nemlig en naturlig sjøled akkurat her. Men over tid grodde den gradvis igjen og forsvant ut av bruk. Da kanalen ble åpnet på nytt på 90-tallet, ga man i praksis liv tilbake til en gammel ferdselsåre. Og følger du godt med under den gamle broa, ja, så ser du på fjellhylla Kassetassen, en figur hentet rett fra sørlandsfortellingene til Gabriel Scott. Bak meg her nå mot styrbordskiet, så det mulig å svinge inn til Isefjærfjorden. Hvis du har en motorbåt, så det ideelle forhold å ligge der hvis været litt dårlig på yttersida. Her inne vanntemperaturen bedre, det stillere, og det veldig fint inn gjennom her. Men vi skal ikke inn i Isefjærfjorden. Vi springer babord her, og så nærmer vi oss lokal butikk som her i Høvåg. Nei, men da har vi fått handlet det viktigste. Og da må vi komme oss tilbake til Lazy Days. Ja. Vi har et løfte å innfri. Ja, vi har tatt Lazy Days til Brekkestø. Man kødder ikke med kulis på Sørlandet. Så her så finner vi Sørlandets største kulis. Jeg gleder meg. Det som fantastisk fint her i Brekkestø, det jo den atmosfæren som her. Det vakre trehus, bryggehuset, som fyller sommeren med intime konserter. Det nært og helt uten avstand mellom publikum og kyst. Jeg veldig glad i is, så jeg kjøpte 3 kuler. Så dette det som kalles for 3 kuler med kulis på Brekkestø. Skal jeg lure på om Kirsti vil spise noe, for jeg klarer aldri alt det her. En av de positive nyhetene her ved Brekkestø jo at høyspenten nå lagt ned i sjøen her. Nå lufta fri, det ingen hindring, så nå kan seilbåtene gå inn her ved Brekkestø og inn i Blindleia. Vi på vei videre mot Lillesand. Og Blindleia, den har fortsatt noen overraskelser igjen. Her på styrbordskiet så passerer vi nå Meholmen.
Det ligger en seilbåt der inne nå. En veldig populær svaiplass. Og vi har vært der noen ganger selv. Men det er ikke en av våre favorittplasser, for vi føler det er litt sånn inneklemt der, og litt dårlige solforhold. Det er noe her på babord side, like før Justøybrua, som får oss til å sette ned farten. Der, rett på fjellet, Kong Olav, 1965, Harald og Sonja, 2000, kongelig signatur langs leia. Det er lett å passere uten å legge merke til dem, hvis du ikke vet hvor du skal se. Ta en titt neste gang du går gjennom her. Og nå nærmer vi oss Justøybrua. Broa har ei frihøyde på 19 meter, og for vår seilbåt er det akkurat nok. Men det er trangt her, så mitt råd er enkelt. En båt om gangen, og sjekk om det er klart på andre siden før du setter inn. Og vær oppmerksom på at det kan være litt strøm under broa. Det er ingen dramatikk i å vente et minutt, for å være sikker. Lillesand er endepunktet for Blindleia. Denne hvite trebyen tar oss imot på samme måte som den har tatt imot sjøfolk i hundrevis av år. Og visste du forresten at byen opprinnelig het Sanden, helt til Kristiansand ble etablert på 1600-tallet, og de måtte finne seg et nytt navn. I denne episoden så har vi passert vrak fra vikingtida, loshavner fra 1600-tallet, en kunstig kanal og kongelige signaturer. Og det er nettopp derfor vi vender tilbake hit år etter år. For i Blindleia finner du både historien, uthavnene og de små stoppene som gjør turen verdt å huske. Og ja, kulisen var absolutt verdt omveien.